heter Sara. Jeg så på Instagram at Norwegian hadde lagt ut annonser om at hvis du la ut et bilde med noen du savnet, og tagget Jensens glede, så kunne du vinne billetter da. Så tenkte jeg, ja, ja, jeg kan jo prøve. Og så får jeg en telefon fra Norwegian da, som tilbyr meg å reise hjem til Harstad, til bestemor og bestefar. Så da ble jeg veldig, veldig glad. Jeg bor i Oslo, fordi jeg har studert her. Min bestemor og bestefar bor i Harstad, der de alltid har bodd. Så det er jo et stykke. Vi har jo hytte i Lofoten i Kvenkjusen, og der har vi brukt å være veldig mye sammen. Bare jeg og de to. Det er de beste minnene her, med bestemor og bestefar. Jeg ser dem alt for sjeldent. Vi er en liten familie, så alle betyr jo veldig mye for hverandre. Jeg savner dem veldig mye. Jeg har ikke vært der på et halvt år, så jeg gleder meg veldig. Hei! Åh, oh, så godt! Jeg er like god. Hei! Hvor kommer du fra? Fra Oslo. Oslo, ja.